Det er ingen tvil om at situasjonen er veldig krevende. Stadig flere pasienter står uten fastlege, og vi kan kalle det en pasientkrise. Forslaget fra SV, sett fra Høyres side, slår i veldig stor grad inn åpne dører. Da vi satt i regjering, la vi fram en handlingsplan som var i nær dialog med partene, som da er Legeforeningen og kommunene. Den handlingsplanen det var en økonomisk, og er en økonomisk forpliktende handlingsplan, som gjelder til og med 2024. Og i tillegg så hadde den en rekke tiltak. Flere av disse er mer eller mindre likelydende med det SV egentlig foreslår i denne saken. I tillegg til å øke basistilskuddet, som jo er helt avgjørende for å rekruttere flere leger og redusere listelengden for de legene som er der ute nå, så hadde også planen en rekke tiltak for å senke den økonomiske risikoen det er for leger når de skal bygge opp fastlegepraksis. Den hadde også i seg tiltak for å utvikle bedre måter å organisere legevaktsarbeidet på, tiltak for å avlaste fastlegene for oppgavene som ikke har med pasientbehandling å gjøre, og forbedre samhandlingen mellom fastlegene og sykehusene. Så skjedde det jo noe etter at denne handlingsplanen ble lagt frem, og det var at vi ble rammet av en alvorlig pandemi. Jeg har forståelse for at en del av disse tiltakene kunne det være krevende å følge opp i en situasjon hvor hele helsetjenesten sto på strekk. Det som vi har sett etter at Arbeiderpartiet kom i regjering, er jo at de store løftene om at det var mer penger som skulle inn i denne ordningen, det har latt vente på seg. Vi styrket ordningen med opp mot 1,2 milliarder på de 3 årene fra 2020 til 2022, mens regjeringen egentlig foreløpig og helt frem til 1. mai neste år, hvor de varsler i budsjettet en god økning som kan bidra til å få ned presset på de fastlegene vi har. Men frem til da så er det altså 100 millioner regjeringen la inn i budsjettet for 2022. Regjeringen har også til en viss grad skapt en del usikkerhet, fordi det tar lang tid før de kommer tilbake til hva som er de kraftfulle grepene. Men vi må felles sørge for at vi har en god fastlegeordning i Norge. Det er hele kjernen i vår helsetjeneste. Takk.